Hei som sånn, mitt navn er Mikael, og velkommen tilbake til en helt ny video. I dag så er det faktisk bare en litt sånn catch-up-video. Etter aprilvlogg-serien min, på en måte, etter jeg vlogget hver dag i april, så tok jeg en bitteliten pause. Det blir alltid sånn, etter sånne lange perioder, så blir det litt sånn, i hvert fall jeg da, jeg som ikke er vant til å filme over lengre perioder, blir det at du blir litt sånn utmatta av filming. I tillegg så var det en del frem og tilbake i april, så det var litt sånn godt å forroa ned, jobba med skole og liksom, ja, fått tid til det da. I stedet for å bare fære rundt og ting og bare hjelpe meg her, jeg må liksom gå på skole samtidig også. Så ja, det skjedde noe i april. Så hvis du ikke har sett aprilvloggene mine, så er det spilleliste oppi her. Jeg tror det går an til å legge spilleliste oppi her. Jeg ser at jeg er litt sånn, skulle ha kameraet litt høyere. Så vi kan egentlig bare begynne med det som har foregått siden april, på en måte. Det er jo nå juni. Etter siste aprilvlogg så var det Razer Deathstalker unboxinga og highlightsen. Altså HNZ-en highlightsen, så hvis du ikke har sett dem, så er også link oppi her nå. Altså når jeg gjorde unboxinga av Razer-videoen, så var jeg fremdeles i Oslo. Altså jeg filmet den. Og så får jeg hjem til Trondheim, og så var jeg der på 17. mai, og feiret med familien der. Og så får jeg ned den 20. mai, den dagen jeg la ut videoen. Etter jeg var i Trondheim, så hadde jeg innlevering den 28. mai. Jeg jobbet en del med den etter jeg kom hjem. Og så nå i uka her, og så leverte jeg den på søndagen som var før den videoen her. Utenom skole så har det egentlig ikke skjedd så veldig mye. Det har gått utrolig mye å være hjem og jobbe med skoleoppgaver i siste. Samtidig som jeg har spilt litt rann. Ikke så veldig mye, men litt rann. Så det har gått mest i det, og så er det jo så utrolig fint vær i Oslo for tiden at du må jo utnytte det også, men du må jo sitte inn og jobbe med skoleoppgaver og ditten og datten også. Bare, fuck yeah, så blir det ingenting, og så bare, ja. Ja, det er jo egentlig det som har skjedd frem til nå. Jeg og Mathias, vi bor jo på Nordstein. Mathias skal flytte tilbake til Trondheim nå. Han skal ikke gå på Kristiania lenger, for det var liksom ikke det han hadde lyst til lenger. Eller den linja han gikk på, det var ikke akkurat helt det han hadde lyst til. Så han skal hjem og jobbe i Trondheim, og så får han se hva han gjør senere. Så det innebærer at jeg kan ikke bo her lenger. Jeg må finne noen plass å bo. Så vi må flytte. Og vi har nå leiligheten her ut i juni. Men vi tenker egentlig bare å dra. Fordi siden ingen av oss trenger å være her i juni, så tenker vi egentlig bare, ja. Vi drar hjem til Trondheim nå. Eller Mathias er på vei til Trondheim akkurat nå. En tur. Og så skal han hente bil, og så skal han kjøre ned igjen til Oslo. Og så i helga nå, så kommer, i tillegg til at Mathias kommer nedover, så kommer mamma og pappa nedover og hjelper oss å flytte enda mer. Så jeg har fått flyttet tingene mine. Så det er litt sånn flytting for tida. Men det er det som har skjedd frem til nå, og det som kommer til å skje fremover. Altså det er veldig uvisst egentlig. For det spørs helt hvordan det blir med jobb og ditten og datten i sommer. Men jeg har lyst til å prøve å, nå som jeg er tilbake i Trondheim da, og jeg har lyst til å få til noe fancy-pansy film noe. Så det blir vel filmet i sommer også, altså vlogger og sånn, om det er daily vlogs eller ukevlogger, vi får se. Det spørs litt hvor mye jeg kommer til å gjøre. Så det er egentlig liksom, det er litt sånn som i fjor egentlig, at jeg vet egentlig ikke helt hva jeg skal komme til å gjøre i sommer, men jeg skal prøve mitt aller beste å få til å filme så mye som mulig i sommer. Nå som jeg kommer hjem i Trondheim, så vet jeg ikke akkurat helt hvordan det blir med gaming og sånn. Jeg har jo med meg PC og alt sånn oppover, men jeg har liksom ikke et eget gamingrom i Trondheim lenger, fordi det har vi ordnet til et treningsstudio, eller et treningsrom.
Så jeg har liksom ikke et sånn eget rom der jeg kan sitte og game hele tiden. Vi får se hvordan det blir. Jeg vet ikke, første gangen jeg er hjem igjen, altså over en lang periode, utenom jula da, men sånn 2 måneders tid. Så det var vel egentlig det for denne videoen her. Hvis du har noen spørsmål, så gjerne legg en kommentar om det, så skal jeg svare så godt som mulig. I tillegg, hva skal du i sommer? Så skriv det i kommentarfeltet, så jeg tar utrolig stor pris på. Men jeg håper du trykker like på videoen, abonner på kanalen min, gjerne sjekk ut linkene i beskrivelsen, så snakkes vi igjen i en video. Dette var Mikael Tekstad. Ha det bra!